Yo, yo, folkens, og velkommen tilbake til nok en episode av Last of Us i... Stemmer det, Maraman er tilbake igjen. Jeg skal ikke si mye rare ting og bable i evigheter. Jeg bare håper og ber at dere liker det her, fordi jeg rekker åpenbart ikke å se på kommentarene før jeg legger ut denne episoden her. Så please, håper dere liker det. Hvis dere også gjør det, så husk å... BANG! Ødelegg! Liksom, ødeleggen. Rett og slett, få den bort, den like-knappen. Få den bort. Tusen likes, så setter jeg veldig stor pris på deres støtte. Og da kommer det også en ny episode klokken 20.00 i dag. Vi skal rett og slett hoppe rett inn i det. No fooling around. La oss kjøre på. Husk også, det 18+, det veldig viktig å nevne. Jeg glemte å nevne det i starten i sted. Men 18+, så watch on your own ansvar, samme som Cole. Search and bare sikkerhet nå. Checkpoint still open. We got a few hours left until curfew. Okay, so okay. So det var inputen. I've been selected for outside work duty. That's such crap. Soldiers are supposed to help the outside. Er det dame eller? I'll make sure to tell them. Okay, så nå det tydelig at vi veldig mye senere, kanskje et år, jeg vet ikke. Han har i hvert fall fått skjegg, kjempeskjegg, litt gråere i håret, og jeg vet ikke om det der dame eller ikke. Men det ser ut som at det stabilt her da, så jeg holder det relativt under kontroll. Hva er det for noe? Wanted, ok. Det går ikke an å holde det her regulert. Hva det for noe? Ok. Det som greia med det her jo at... Ja, nettopp. Folk ser som at de vil ut, men fremdeles er det sånn... De må jo holde rundt en sånn streng struktur for at det faktisk ikke skal være noe som blir smittet low-key. Nå er det mye som skjer. Ok. Hva skjer nå? Skal det en bil inn? Nei. Hva er det du skal? Hva er det du driver med? Skal vi gå, eller? Jeg prøver å gå inn her, så ser vi hva som skjer. Hei, hei. Hei, hei. What's your business here? Got the day off. Visiting a friend. All right, move on through. Thanks. Oi! What? What's that now? Firefly! Come on! Wow, okay. Okay, eller jeg får spørre deg, nice. Wow, nå skjønner jeg ikke en dritt av hva som skjer. Coast is clear. Jeg tror de har planlagt et mission her nå. So much for the easy route. Patch yourself up, all right? Ok, så vi skal prøve å rømme. Ok, chill. Chill, hold igjen der. Ok. Ah, ok, det er inventory mitt, da. Nice! They're gonna close all the checkpoints. We're gonna have to go around the outside. Okay, so staten har streng struktur på hvordan man ikke skal gjøre det greiene her. Or we could just let Robert go. Cute. Hvem Robert? Jeg skjønner ingenting nå. See that shit? I was there. Hey, how's the east tunnel looking? It's clear. I just used it. No patrols. And where are you off to? Gonna pay Robert a visit. You too? Who else is looking for him? Marlene. She's been asking around, trying to find him. Marlene? What do the Fireflies need for? What are Fireflies? You think she'd tell me? Det er så ugent å sette oss inn nå. I got no idea where he's hiding. Good man. Hey, you stay out of trouble, alright? Military's gonna be out in force soon. Allah, bro, fist. Yeah, see you around. Bro, fist. Han sov godt i hvert fall. Nei, men altså, nå det tydelig at det kjempe mange år senere. For nå har staten full kontroll over Marlene, det som skjer. Looking for Robert? Og folk prøver å rømme, ok. I don't like it. You better find him before the Fireflies do. Fireflies, det en sånn opprørsgruppe, eller...
fyren ut av den døra der. Eller ikke. Hva det for noe? Headquarters? Hey, hey. Hey, guys. How's it going? Shit's stirring up out there. How are we looking over here? It's been quiet. No signs of military or infected. That's what I like to hear. Hva som skjer her? Booze? Noe vi kan gjøre? Et eller annet? Joel, give me a hand with this. Farte, du skal mase. Jeg kjem, kvinne, jeg kjem. Skal vi velte den? Nei, vi skal den bortover dit, ja. Pass på den flasken, den kan knuse. Yeah, I'll take it easy out there. Det er en opprørsgruppe, det greiene her, ja. Okay, nå vet jeg ikke hvor vi skal. God, dette stedet er skrøy. Jeg må watch what they throw away down here. Oi. There be light. She said, and light there was. Let's grab our gear. God første juledag, forresten. Det har jeg glemt å si. For i dag er det dagen derpå. Julaften var i går. Our backpacks are still here from last time. I pakker. Jeg vil ikke si... nice. Jeg vil ikke si hva fikk dere julegave og sånt, for jeg er ikke... Jeg er ikke et materialistisk svin. Nice. Nei, julaften var jo ikke i går. Jo, det var det. Det var det. Stemmer. Nå holdt jeg på... Ok, trykk på R2 når du sikter. All right, Texas. Boost me up. Ja, Texas, ja. Han kommer fra Texas. Jeg kom bort hit, da. Eller skal jeg stå her, kanskje? Legg det. Kom hit, da. Oi. Ja, hvordan booster jeg deg opp, da? Want to boost me up? Ja, hvordan gjør jeg, da? Kvinne. Hva er sånn, ja? You ready? Yes, born ready! Jeg kommer opp selv, jeg trenger ikke din hjelp. Ikke gi meg handa, jeg vil... Nei! Jeg skal gå opp selv. Ja, kan jeg gå opp da? Ah, sånn da. Yeah! Oh, this girl's strong! Den er brun. Jeg synes det var litt ulogisk. Jeg burde gått opp først. Go on. Got it. Okay. Be careful. When am I not? That a trick question. Okay, nå er vi ute. Åh, fett! Så de har snikevei, så de kan snike oss ut på. Fra... Kult! Her har det ikke blitt stelt på lenge. Nei, den er grei. We've been out here in a while. Nice, det er. It's like we're on a date. Vi er det, da. I am the romantic type. You got your ways. Jenta mi, da. Du er som du er. Oh. Det er en liten vibe i dem imellom. Where's the ladder? It's gotta be around here somewhere. Ladder up. Wow. Som dere ser til et spill laget i 2013 og blir remasteret. Det er ikke halvgæren grafikk. Det er det ikke. Er det noen stiger her, dere? Stige. Det er en stige, vet du. Got nice. It. Great, bring it over. Ok. Opplæring låst opp. Ok, greit. Jeg trenger ikke opplæring. Hvorfor ligger den der, mon tro? Hei, hei. Sånn, ja. Chill. Ladies first. Han er gentleman, er det der, ja. You must be thinking of someone else. Du samles jo ikke med en kvinne. That's all relative. This way. Jeg liker miljøet egentlig, for det er sånn... Alt er inngrodd og... Jeg har en dårlig vibe av det her. Du kommer til å bli bitt, dame. Du kommer til å bli bitt. Hva er det du heter? Står det noen navn når folk snakker? Jeg tror ikke det, faktisk. Down through here. Ok. Men... så langt elsker jeg spillet. Jeg elsker at det er clean. He better. Look, once we get our merchandise back, it should be easy to unload. Merchandise, you... Speaking of merchandise, when's that next shipment due? Well, we're meeting Bill next month. More pills, lots of ammo. Supposedly. Hold up. Spores. Og det skal... Er det infekt? Kan dere gi meg noe input? Jeg skjønner ingenting. Skal jeg gå? Hva er det for noe ekle greier? Blir vi forgiftet av de greiene her, eller? Tydeligvis. Where the hell are all these coming from? The place was clear last time. Den er stammen. Ok, hva er det for noe? Det er utkild. There's our culprit. Asch! Body's not that old. Better keep your eyes and ears open.
Det vokser masse sopp on. That shit nasty. What? Åh, det her kjempeekkelt. Jeg hadde ikke orket å leve i en sånn verden som det her. I should be able to fit through here. Det var smart. Yeah. Damn ceiling's falling apart. Be careful. Ja, da hadde ikke jeg gått, da hadde ikke jeg gått inn her da, men ok. Hva er det vi gjør det her for egentlig? Easy. Watch it, watch it. Hei, hei. Skal vi hjelpe eller skal vi ikke hjelpe? Don't leave me to turn. Det er greit. Kan jeg ta den opp eller? Please. What do you wanna do? Jeg vil ikke skyte. Ja, kan vi ikke hjelpe den? Skal vi skyte? Poor bastard. Ja, ah, vi måtte det, ja. Kan jeg plukke opp, eller? Jeg skjønner ikke hvordan jeg plukker opp. Kanskje jeg ikke trenger? Den er grei. For tilgi mine synder, jeg vet ikke helt kontrollen enda, så jeg får bare gjøre det som virker logisk. Oi. Jeg bare går litt senere. Oi. Ok. Oi. Oh, kult. Det her er skummelt. Ok, greit. Wow, rutinert, ass. Rip meg, dude. Så jeg må være innen en vegg, for at jeg kan bruke den hørselen. Oi. Jeg kan ikke gjøre det nå. Oi. Greit, jeg prøver meg fram. Det her var litt vanskelig. Jeg bare tar det, jeg. Wow! Ikke klur meg! Blir ikke jeg infekta da? Sånn, chill. Blir ikke jeg infekta av det? Nå har jeg ikke mer skudd. Wow, rip! Ja, ja. Jeg trenger mer skudd, det gjør jeg, virkelig. Er det noe mer skudd her? Nå angrer jeg litt på at jeg ikke tok de skuddene som allerede var der. Men jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Hello. Der ja! Hvordan er det jeg plukker opp den her? Kan jeg være snill lære å plukke den opp? Der ja! Nice! Oi, var det noe utenfor? Nei. Jeg skjønner meg ikke på hva denne gassen er. Det er jo et helt heavy virus, de greiene her. Jeg vil ikke definere det som zombier helt, men... Nice, da reloader vi. Da vet jeg i hvert fall hvordan jeg plukker opp trekant fra nå av. Oi. Ja, sånn er det. Chill. Er det noe annet her, eller? Hallo? Inn i ammo? Jeg går inn her for å sjekke, jeg. I need me some ammo, and I will do everything to get it. Ikke at det er noe her. Flytt deg. Move! Er du rar? Sånn, ja. Ok. Very nice, very nice. We go through here and go out here. Hei! Hva er det gugga der for noe? Utskill. Ja, det er grønt, jo. That's the one thing I love about the outside. Ja, sant nok. Smell the city. Why don't you ask Bill to get you some of them air pressures? Hey, they weren't expired, that'd be a good idea. That'd be a good idea. Ok, greit, hvor skal vi nå? Det ser ut som at det er vei her. Jeg er så smart. De veier overalt. After you. Jeg elsker konseptet, ass. Ja, bro. Altså, de kan jo komme seg overalt. De har ways everywhere. Everywhere. Oi. Beveg deg, da. Nice. Det er jo ikke raketeforskning. Skal vi hoppe over her, eller? Fus! Damn it. Plank fell down. Ja, skal vi hente den, da, eller? Skal jeg gå ned? I'm gonna go down. I'll get it. Wow. Hvordan gjør jeg det her, da?
Kan jeg ikke åpne? Der ja. Hello. I go down here. Så det er en viss høyde du kan hoppe ned fra. Den er grei. Var der borte? Ok. Får vi hente den planka da. Være slaven til jenta her som jeg ikke vet hvem er. Skal du ta den, eller? Here. Pass it to me. Den er brun. Here you go, girl. I got your back. Så får jeg komme opp på en hånd. I think I can handle it. Da går jeg opp her, tenker jeg. Jeg er litt av crouch gjennom her. Åh, jeg er så smart. Sånn, ja. Nice. Er det noe ammo her? Ja, alt jeg tenker på ammo. Du er flink, ass. Gear ass up here. Let's move. Ja, jeg er her jo. Utålmodig kaller vi mennesker som deg. Oi. Alt er jo helt fallferdig. It's clear. Come on. Men jeg skjønner ikke hvorfor det er ulovlig å gå ut. For da kan det bli infekta. Det er kanskje bare soldater som kan gjøre det. At de ikke ser det her er jo helt krise. Dumme soldater. Nå er vi inne i byen igjen. Virker det som i hvert fall. I think so. Hallo? Shut it. Ups. Nei, det var riktig. Ok. Oi. Den er grei. Trekant! Hehehe. Ja, jeg kan det. Hallo, slipp oss inn. Knock, knock. Who's there? Hey, little man. Oi, hei. Make sure the coast is clear. No soldiers, none of Robert's men, yeah? Ok, mye korrupsjon her, kan jeg tenke meg. Mye korrupsjon. Skal vi få ting nå, eller? You know he's expecting us. Well, that'll make it more interesting. Hva skjer nå? Nei, vi er ikke inne i byen nå. Det er opprørsgruppe. Ok, hei, hei. Come on. Banke litt på døra. Gav vi en driks, eller hva gjorde vi? Hey, Tess, hey, Tess. Hey, pretty lady, how you doing today? I heard you not right now, Terrence. No, it's okay. Good look at the car. Not now. You hear me? Okay. I'm gonna whoop your ass. I'm gonna whoop your ass. No, That's my girl. I'm gonna whoop your ass. Okay, hey. Jeg kommer. Jeg skulle bare gi en liten alvorsprat, ja. Sorry, man. These dogs are accounted for. Sold out in less than an hour. Try me next week. Hvorfor skal jeg kjøpe bishit? Hi, doggy. Hi, Mark. I did not hit her. I did not. Oi, det var shady område. You touch it, you buy it. Oh, you want some? Tess. You want some? It's been a while. You don't visit us anymore. She's my chick. Alle gutter har lyst på det. None of your damn business. Eh? Hva skjer nå? Slår de bishene? Hvis de slår bishene, så skal jeg slå deg. Nei, den er grei. Jeg skjønner ikke en dritt, ja. Skal vi inn her? Hei, hei. Og deg også, ja. Hæ? You want some? Alle de her er truende, jeg liker de ikke. Oi, her skjer det ting. Å, fussel og banka han her. Jeg vil banke inn. Hvor tror du du er gått? Hei. Malik, sit back down. Oh, sorry, Tess. Didn't realize you two were together. Go ahead. Han har skjønt det. Tess virker som at du har vært med i denne gruppen her. An old headache. Don't ask. Du har sikkert bang alle. You dirty, dirty girl. Oi, her er knivslip her. Wow, du går igjennom meg, ja. Du er den typen. Han er he's our guy. Nei. You come through here? Half hour ago. You went back to the wharf. Bestikker alle, jo. He's there now. Chill, da. Hvor mye penger har vi? Hvorfor tar folk den valutaen her, egentlig? Er det ikke bare om å gjøre å... Altså, det du tar, det er ditt. Ok, Kaia. Hvor er Kaia? Ikke Kaia som i navnet Kaia, men Kaia... Here we go. Er det slåsskamp nå? What's up, boys? Let us through. You guys need to turn around and head back if you know what's good for you. Our beef isn't with you. We just want Robert. You don't want to do this. Turn the fuck around and leave now. I'm not going anywhere without Robert. Bitch, hello. I will bash your skull unless you turn around and get your dumb ass out of here. Prøv å ta på damen med, da. Fuck this. Oi. Take cover! Yeah. You ready? Skal vi ta det? Yeah. I'll cover you. Get the angle on them. Okay. Let's go. Han var ganske død, ass. Whoa!
Oi! De kan jo ikke aime, selv om at jeg bomma. Thanks, girl. Ammo! Hvor hell did he get all these guys? If Robert's good at one thing, it's writing blank checks. Let's go put an end to that. Det kjemperart å reloade med R2. Det likte jeg ikke. Not going through here. Da går du opp her, jenta mi. Vi skal alltid la Hugo først, da. Den grei. Now help me, girl. Help me. Help me. Wappa! Oh, teamwork. Du en sterk kastet, skal du. Skikkelig kvinnfolk. Oi, rotter. Kjenner diverse personer som ikke ville likt å se slike dyr krype opp på seg. På kaia skal vi gjennom flere, eller? Jeg tror det virker som at vi har flere motstandere. De her. Over her, Joel. Ja, ja, jeg går inn først, ja. Kommer det flere her, eller? Det kommer flere nå. More Robert's guys. Skal vi ta dem ut? How do you know they're coming? Two of our guys died trying to take Tess out. Guarantee that she and Joel are on their way here right now to get Robert. Jesus. We shouldn't have taken this job. Det er riktig. Not our call. Let's spread out and make sure no one's creeping around in here. Oi, ok. Ja, det ga mening, ja. Oh, shit. La meg ta han her, da. Move up. Nei, la meg ta han her. He. He. Å, det var R1, ja. Ok, greit. Hvordan er det jeg gjør det her, da? Snikangrep. Pæ-pæ! Vi kverner. Flytter han rundt i en kort stund, da. Eller kverner han. Sov godt. Riktig det. That's right. Oi. Det gir null mening at han ikke så ut. Ok. Let me guess. Fireflies. Hey, you see that? Watch yourself. You're... Oh, shit! Ja, du da! Skulle ikke du ta han da? Oi. Sånn jeg kontra han. Wapah! Vi banker han! Wapah! Wapah! Jeg liker combat-systemet her. Men du sa akkurat at jeg skulle ta han ene, og så skulle du ta han andre. Jeg tok begge, jeg er kvinne. Jeg tok begge. Jeg kaller du kvinne til jeg får et navn på henne. I'm sorry, old man. I'm sorry. Ok. Er det noe annet gøy vi kan plukke opp her? Nei, det ser ikke sånn ut. Det står ikke noe varslingssystem på når du blir oppdaget eller ikke. Selvfølgelig ble jeg oppdaget her. Jeg sto midt i... Åja. Wow. Gi meg nøkkel da. Er det nøkkel her? Er det noen av gutta som har nøkkel? Nei. Det er litt av nøkkel. Har du nøkkel, eller? Der har vi nøkkelen. The key to success. Skal vi se nå. Går inn her, og så tar vi og låser opp. Jackpot! Oi. Hey. Consolidate the crates in the south warehouse. Supplies are locked up. Chill. Do another one thing and then head out. Getting close to curfew. What about Robert? Skal jeg kaste? What's he hauling up with tonight? Guy's too paranoid to stay here by himself. Går han kaste ut? Nei, ok. We'll find him. We'll check in with the others and come up with something. Okay. Hvordan var det? Jeg tok opp hvis jeg skulle ta noe annet. Jeg bare... Oi. Kommer du inn i det, eller? Ah, chill. Du er død, bro. Du er død. Og så tar vi med deg litt bort hit. Og så tar vi deg. Han ligger litt i døra her nå. Det er litt dumt. Kan vi ta med oss, eller? Kan vi ta med oss? Jeg vil flytte den litt. Ja, ja, du vet, hæ? Jeg husker ikke hvordan jeg tok å endre til Molotov nå, men det går fint. Fullt, ja, ok. Så det er en der inne. Skal vi gå over, eller? Jeg frister til å gå den veien her. Jeg søker action. Oi, kanskje ikke. Ikke løp! You're exposing us. Eller, jeg kverder han. Jeg tar tilbake. Jeg kverder han her. Og så tar jeg de gutta der oppe etterpå. Hei, hei. Sånn der, slapp av. Slapp av. Everything's not cool. You're gonna die now! Ingenting er cool når jeg er i byen. Sånn ja, så godt, gutten min. Så godt.
Har du, nei, du hadde ikke noe annet. Takk. Ja, du så imponert, du. Hør på kvinnefolket. Du digger meg. Ok. Er det enda som skal sove godt? Jeg lurer på om det silencer og sånt der. Oi. Nei, jeg kunne ikke gjøre noe. Halla, kjekken. Du klar for å dø? Ja da! Ja, se. Jeg tror jeg kan skyte noe hvis jeg vil. Sorry, ass. Sorry, ass. Han er helt maskinen, han her. Si noe fint til meg, da. Nei. Ferdig med komplimenter nå. Den er grei. Mange andre var der, da. Det er en dude der. Ok, er det noen andre her, eller? Fullt? Ja, det stemmer, ja. Oi. Kom bort hit, så skal vi se hvordan det går med deg. Kom bort hit! Hei, hei! Ja, ikke stå og par med meg! Hun blir jo garantert exposed nå. Hun er så giret på meg at hun ikke klarer å vente. Se på hun! Looks like you are good for something. Nei, ikke si sånne ting. Han synes ikke om vi knerte. God natt! Oi, og så slår vi av. Det er like greit. Ok, da har vi gjort det. Hvorfor det? Jeg tar jo aldri. Ja, nettopp. Shit, shit. Ja, hvem vei da? Du må jo lede meg. Kan du... Hvor skal vi? Hvor skal vi? Ja, bra. Du kan det, du. Åh, så må jeg hjelpe til igjen. Ja da, ja da, ja da. Er det noen som skal banke utenfor her? Det er spørsmålet. Chill. Her er nå vi på kaja, vet du. Where's Robert? Oi! There's our boy. Skal vi ta den? Han ligner på noen. Han ligner på Bronn fra Game of Thrones. Let's go wrap this up. Ok. Meget chill, folkens. Da har vi fått litt innføring i hva vi skal gjøre for å knerte disse utskilde menneskene. Jeg vet enda ikke helt hva som er greia, om staten har mistet det helt, og at opprørsgrupper også har mistet det helt, og vi er helt alene. Det virker som nå. Det virker ganske på egenhånd i hvert fall. En par andre i tillegg til oss. Han typen vi skal se nå, han skal vi oppsøke senere i dag, mer presist klokken 20.00. Så kom tilbake igjen da. Husk igjen, klikk til like-tappen, 1000 likes på alle episodene nå innledningsvis. Det hadde betytt meget mye for en gammel sjel som Randulle. Ellers så har jeg vært Randulle, du har vært en sann legende, og vi snakkes forhåpentligvis senere til en ny episode av The Last of Us. Adios. Man, take me by the hand.